Da har vi kommet til faste oster, eller harde oster, alt det som. Det er litt forskjellige begrep. Jeg velger å kalle ostene, eller skille mellom faste og harde oster. Andre, de snakker om harde og harde kokte. Og det er jo et begrep, det kan vi komme tilbake til. Så vi har fem oster vi skal smake og prate litt om i dag. Disse faste, harde ostene er jo en stor gruppe, veldig vanlig, kjente. Alpeoster, Parmigiano Reggiano, Manchego og Pecorino, og ja, mye som ligger inn i den gruppa her. Så etter hvert så skal vi smake og prate litt om de hver og en av de vi har her. De ostene jeg har tatt med i dag, både faste og harde, er fra venstre her, så er det en hollandsk bornkas, altså en gasjost. Den er veldig gammel, 5-6 år, og du ser kanskje at det er litt sånn hvite flekker som er da krystaller. Ja, og så har jeg en norsk ost, det er fanaosten, lagret fanaost fra ostegården i Bergen, altså den som vant World Cheese Award i 2018. Dere ser at det er en fanaost på den røde stripa her. Den her er 13-14 måneder. Så har jeg en 18 måneders Conté fra Marcel Petit og Saint-Antoine Forte. Så har jeg en norsk ost uten navn fra Valmsnes gård. Den er 10 måneder gammel. Den var ysta 10. juni i fjor. Og så til slutt så har vi en 30 måneder pluss Parmigiano Reggiano. Så det er de ostene vi har i dag. Og så skal vi smake litt på de og prate om de. Skal ta og skjære en liten bit av hver av ostene, så kan vi smake på det etterpå. Der har vi bornkas. Her har vi fanaosten. Her har vi comté. Og så har vi osten fra Valpsnes gård. Der. Og så har vi Parmigiano Reggiano. Sånn der. Skal vi smake litt på de og fortelle litt? Det er oster som er laget på litt forskjellig måte, og de er lagret veldig forskjellig. Det de har til felles er at alle er kumelksoster. Det er greit å få sagt med en gang. Men både konsistens og smak kommer til å være veldig forskjellig på disse osterne her. Så jeg tror at jeg velger å begynne med de som stod i midten her, altså Comtéen og den fra Valmsnes gård. Så sier jeg den fra Valmsnes gård er den som da er kanskje den yngste med sine 10 måneder og uten navn. Så begynner jeg på den. Har fin sånn konsistens. Litt sånn små hull, grynpipig ville svenskene ha kalt det her. Valmsnes gård oppi Trysiltrakten oppi Osen er jo et veldig ungt ysteri, så de er på en måte i utviklings- og prøvefasen. Og det de har gjort så langt er veldig vellykka, synes jeg. Den her er jo mer fast enn at den er så hard. Den har flott smørtoner i smaken, og det synes jeg er positivt. Og en viss sødme. Jeg er ikke så sikker på om de trenger å lagre den så mye lenger. Den har fantastisk flott konsistens og flott smak. Så, og fin skorpe har de også her på den osten. Så hvis vi går til det neste da, så Comtéen, den er modnet i 18 måneder. Det er en diskusjon blant ostefolk
om ost blir bedre til eldre den blir, og det skal vi jo for så vidt få liksom sett litt på her da. I og med at vi har osta fra da 10 måneder som vi akkurat smakte, og opp til 5 eller 6 år på den hollandske gasjosten. Comté er Frankrikes mest spiste ost. De lager av 50 000 tonn i året, eller konsumerer. Litt går sikkert til eksport i tillegg. Er jo en veldig kjent ost, kumelksost, kommer fra Jura-området, altså øst i Frankrike mot Schweiz. Comté blir jo stort sett laget på kooperativ, og så blir den tatt inn og modnet av såkalte affinører, altså ostemodnere. Og Marcel Petit, som denne kommer fra, er altså en affinør som har kjøpt og legt sin på dette gamle fortet i Saint-Antoine, og har da ca. 100 000 Comté liggende til hver tid i det gamle ammunisjonslagret inne i fjellet. Stabil temperatur, stabil fuktighet, helt fantastisk og modne ost der. Veldig avdempet sødme, litt mot hasselnøtt, kanskje litt ananastona også, som kan være vanlig i disse alpeostene, i hvert fall de franske. Litt tørr i konsistensen, men god fylde og fylle munnen, og liksom sånn veldig, veldig likende ost. Og hvis du har en chardonnay fra Jura her, så vil det fungere veldig flott til denne osten. Disse alpeostene blir jo definert som faste og kokte, eller pressa og kokte, altså pressé cuit på fransk. Og det er jo ikke kokt i ordets rette forstand, men når ostemassen er kuttet opp, og så varmer de opp ostemassen og mysen til nokre 50 grader. Og det er for at de skal få ut enda mer myse fra ostekornene. Da er det blitt så små at de er på sånn riskornstørrelse. Og så tapper de av mysen. Så det er en veldig vanlig måte å gjøre det på. På norsk så snakker vi da om at de er varmet opp, de er ikke kokt. Det er en sånn osteteknisk term det der da, som franskmennene bruker. Så blir det jo formet, saltet og modnet sånn på vanlig måte da. Så er de fleste Comté sånn fra 12 til 18, 24 måneder gamle. Jeg synes at en 18 måneders Comté er den som etter min smak gjør seg best. Det trenger ikke å være noe eldre. Så skal vi gå over til den norske fanaosten. Mens de to ostene vi har smakt så langt er laget på råmelk, så er den her laget på pasteurisert kumelk. Det er en gouda-type. Og hva vil det si at det er en gouda-type? Det har jo litt med prosessen å gjøre. Det som er veldig vanlig for gouda er at man vasker ostemassa. Altså når man har fått melka til å koagulere, har kuttet den opp, så tapper man av litt av mysen, og så erstatter man det med kokende vann, eller varmt vann i hvert fall. Da vasker man ostemassa. Og det man får som et resultat av det, er en sødme i osten. Og den er veldig vanlig i en del gouda-oster. Det er en annen historie at man har noen sånne karamellsøte cheddar-oster også, men det er andre ting som gjør, så det skal ikke vi prate om her og nå. Veldig vanlig i USA. Og det er typisk for den prosessen
at du får fram dine sødmer. Og etter 13-14 måneder så begynner du å få litt krystaller I den også. Det for øvrig protein, altså aminosyre som regel, som krystalliserer seg. Og det kommer med litt alder. Skal ikke komme for tidlig, men sånn etter 13-14 måneder så det normalt at det begynner å komme. Kan variere litt. Veldig behagelig ost. Litt karamell I den, samtidig som man har det salte. Og kombinasjonen salt og søtt jo veldig attraktiv for de fleste av oss. Så en veldig behagelig ost. Så skal jeg ta den nest siste. Det her da den nederlandske bornkast. Du kan også si at det en gouda. Jeg har veldig utpreget krystall I osten. Den da 60 og 72 måneder gammel, så det er særdeles vel lagret. Den hard, den litt sånn smuldrette, den brekker lett. Veldig tørr. Krystallene tydelige, og den begynner å få litt sånn alderssmak. Og selv om liksom sånn sødmen kommer etter hvert, og litt salt kommer etter hvert også, så på en måte, noe litt sånn pirrende med osten, men så det ost blir nødvendigvis ikke bedre med alder. Så jeg ville foretrukke en som var yngre enn det her. Jeg smakte 10 års gammel ost under cheese 2019 I Bra I Italia I fjor. Det var mer liksom sånn en kuriositet enn at det var en gastronomisk opplevelse. Det det nok med denne diskusjonen om hvor gammel skal ost bli. Sånn enig I det. Så, men all right, altså, det veldig fint å prøve den. Så det kjempebra. Og så til slutt tenkte vi skulle prøve Parmigiano Reggiano. Det her en vanlig Parmigiano Reggiano, melk fra Holstein Q. Lagret I 30 måneder. Har jo tidligere vært litt sånn aggressiv ut mot type melk og buskap de bruker for å lage Holstein. De har gått bort for de originale som vakke Rosso og vakke Bianco, Modenese, også over på Holstein fordi at den produserer mye melk. Så vel det greit da. Det mange som bruker Holstein-kyr. Jeg synes at den mister litt av sødma sin når den blir sånn over 30 måneder, over et par år. Og den her også, den tørker litt ut. Men det den har jo det som all parmesan har, og som ingen på en måte tør å nevne. Det dette liksom sånn melkeoppkastet, altså babyoppkastet. Og det jo veldig typisk for parmesan, eller Parmigiano Reggiano. Så det heter. Du må ikke spørre etter parmesan I Italia, det ingen som vet hva det det et fransk navn på Parmigiano Reggiano. Men det jo flott og rasp over mat og fin i risotto, selvsagt. Det den jo, og for så vidt god å spise, men det blir litt tørr og litt sånn kjedelig når den blir for gammel, synes jeg. Så faste oster jo noe de fleste liker. De har både en konsistens og en smak som gjør at de lett å like for alle. Det her jo oster som veldig rause I forhold til hva du kan drikke til. Du kan drikke hvitvin, du kan drikke rødvin, du kan drikke te, du kan drikke hva som helst I grunn. Hvis du velger å drikke rødvin, som kan passe veldig flott til de fleste av dem, så pass på at det ikke for mye tanniner I dem.
Det er vel det eneste som er. Så en veldig flott ostegruppe som er veldig anvendelig. Du kan spise den som den er. Du kan spise den med godt brød og litt salami eller skinke. Du kan smelte det, du kan raspe det og bruke det i matlaging i det hele tatt. Usedvanlig anvendelig ostetype.